Nei, men da skjønner jeg jo skitlig av å sitte her og legge kabba på den forbanna hytta dag etter dag. Så er det jo ressurssløsere, det betyr, eller misbruk av ressurser i kongeriket Norge. Så du kan jo ikke ha kompetente pensjonister til å ikke gjøre noe, da, vet du. Men så er det jo dem som liker å gå bak kjerringa og bore domusposer, men det gjør ikke jeg. Så jeg har sagt til karer mange ganger, så du finner ikke meg i den posisjonen her, vet du. Ja, men altså, vi må jo være noe vi kan gjøre mens vi skal ta over Rosenborg igjen, etter den der gærne svensken. Han gjør ikke noe like den engelskmen som herrer til Norge på 70-tallet. Hamren, eller hva faen han heter for noe. Altså, om det hamres, eller det hamren, ikke sant? Like fullt så skal det jamres, etter Nipsen, ikke sant? Må vi blitt kvitt med det. Jamres skal det, og hamres skal det, men... Skal vi se noe familievernrådgiverstilling i Trondheim kommune? Ja, men det må være noe. Jo, men ja, så du kan jo bruke akkurat dem som må postulatene. Jeg må bare øve litt dem og sånn. Ja. Nå kom det en sånn tysk tannlege her, da, vet du. Men nå bare gå forbi, da, vet du. Ja. Det er helt gjerne, jeg må ikke noe problem. Ja, altså, som jeg sa i stedet, vet du. Så kan du bruke akkurat de samme postulatene i fotballen som i et ekteskap, ikke sant? Altså, du trenger ikke våre alle de samlivsbrudene som er i dag i Ottervik, ikke sant? Altså, som jeg sa til guttene i Rosenborg, altså, et ekteskap, det er basert på læringene. Altså, vi sier at ekteskapet er 90% læring, 10% forelskelse, alt det tålige der. Altså, personlig, og det sier jeg uten å blokk, tok det meg 40 år å lære opp kjæringa. Altså, jeg er ikke ferdig utlært med noen prester på et mye høyere nivå i dag enn for 10-15 år siden. Ja, så utnytter jo bakrommet på en helt annen måte, da, vet dere. Ja, så må vi holde hverandre i flytsene, som jeg og Skau Andreasen og Kata Vadel utforsket, da, vet du, og fikk fram på 70-tallet, vet du. Og så prinsippet der er at du skal et menneske fungere, så må det ha balanse mellom utfordringer og ferdigheter. Og så akkurat du så mye seksualliv, og så har du, jeg sier, seksuelle ferdigheter på nivå 1, da, for utfordringer på nivå 1. Og så det er en balanse her, da, vet du, da er det på en måte komfortabel, da. Altså, det blir en sånn 2-3 ganger i året, sånn norsk sosialdemokratisk ekteskap, da. Men så du liker den, om du har seksuelle ferdigheter på nivå 6, ikke sant? Du får utfordringer på nivå 1. Altså, du har det ut av flytsona, ikke sant? Eller trygghetssona. Altså, ferdighetene i det seksuelle ferdigheter er mye høyere enn utfordringene. Og da blir du, ja, ikke sant? Da blir du stresset, du blir lei, og du går trett, ikke sant? Altså, du får ikke brukt deg på det du går på. Altså, du hengs til senga, men du får ikke utfordringer, vet du. Og da blir det jo at du før eller senere, Ottervik, ikke sant? Før eller senere så tar du deg en 1003 Rune Rudberg, eller en Terje Søviknes, ikke sant? Ja, det er menneskelig og naturlig, altså like gærlig er det, vet du, om ferdighetene er på nivå 6, ikke sant, og utfordringen på nivå 1. Altså, du strekker ikke i senga, vet du. Altså, du ser det gjentar seg til stadighet, ikke sant? Så får du nederlag på nederlag, og du mister skjørtillit og mestring, ikke sant? Og har du et skjørtillit, så, altså, skjørtillit er ikke noe du har, ikke sant, men noe du får i samhandling med dem rundt deg. Og da får du, det jeg skriver på en boka med, da får du slappfot av, vet du. Men, nå kommer en mål frem igjen, vet du, men det er jo en god kar, da, vet du. Ja, men jeg er fra Berlin, da, vet du, og alt det der. Men altså, har du seksuelle ferdigheter på nivå 6, utfordringer på nivå 6, altså, det er jo en konge i senga eller lærke, da. Altså, da trenger du ikke noe viagra, vet du. Da får du det jeg skriver på en boka med. Da får du en god fot i tank, jeg tror vi. Og helt til slutt. Vi karrene som har på sin 60 år, vi må jo legge inn litt spenning i erotikken da. Dagen før julkveld, litt julaften, øka på kondomeriet eller butikken som ligger på solsida da, baksida. Der har jeg vært da. Jeg har kjøpt meg en sånn mask i gummi da, vet du. Og julkveld når Karin lå og leste den tiende bind av han Karin Boge, eller hva faen heter for noe. Så lurer jeg meg ut på badet. Jeg trekker på meg maska, vet du, kommer inn i all min nakne prakt, og det er litt, vet du. Da tar jo Karin og setter på seg brillene og kikker opp på meg, så sier jeg at, «Er du veien, Sarne? Har du virkelig vært og kløpt dem?» Nei, du kan bruke seg så mange som trener, da, vet du.